elsker å surre på med Johan, altså. Ja. Har du ikke bestilt fisk i mugg og reker? Nei. Grilling? Har du ikke bestilt grilling? Ja, det må de snakke om. Men det er blitt forandring i og med at det kommer reker til gards. Det er jo frysa. Nei. Jo. Har du lagt det der nå? Han begynte å bli kald? Han begynte å bli kald, fryseren? Jeg har nå lagt flere ting oppi der. Jeg sjekket ikke om han var kald. Jeg fikk sett noe på når du kom. Jeg regner med han var kald. Glemt å sjekke om han var kald. Men så gapet det.